going? You doing okay? All right, man. Nice. Yes. I'm looking for a... Elba. I'm ikke sånn at det drøfter altså energien opp. Ok. Ja. Lenger enn ni. En sånn, tube som er oransje, og så, har den skal se, har sånn der jeg skjønner ikke hva du mener. Nei, det var ja, ok, vent, den var brun, og så var den oransje. Jeg bare tuller. Take one step behind you. Very pretty girl. Model. She's in all of the magazines. You kind of look like her. Thank you. Where are you from? Estonia. Langt over gjennomsnittlig pen jente. Men tusen takk, hvor snill du er. Tusen takk. Veldig snart, Alex. Ja. Åh, var det sånn lær? Nei, det var bare, rumpa mi, da. Hva? Jeg promper den. Seriøst? Ja, da. Ok. Men, ja, da. Det er greit, det. Ja. Hva heter du? Heter? Ok, hva heter du? Jeg heter Stine. Ok, Stine. Altså, jeg bare kommer bort. Kan jeg være med deg hjem? Nei, det kan du ikke. Nei. Nei, hva faen, du er han fra YouTube? Å, ja, han er... Da er Freddy Fair Hair, faen, det er kul, ass. Ja. Tromping! Ja, det er gøy. Ja, du kan bromme med den. Ja? Går det bra? Jeg vet ikke. Gjør du det? Gikk det bra? Nei! Jeg tror det var snart med deg. Jeg tror det var. Men ha en god dag. Takk. Jeg er så lenge. Jeg er subscriber. Du har det? Jeg er subscriber. Yeah, they're flattering. Thank you for watching and remember to subscribe, like, and comment.